Disse gamle historiene som Romeo og Julie er en del av, føyer seg inn i en hel rekke med historier, som de gamle mytene for eksempel, som er med og som fungerer som kollektive minner. Så akkurat som å sitte og bla i et fotoalbum for å minnes barndommen sin, eller prøve å forstå hva foreldre og besteforeldre har opplevd, så kan disse historiene fungere som påminninger om hva vi er som mennesker.